Oppgave 2D, som dreier seg om den fattige studenten som arrangerte et lotteri, og da vi skulle finne sannsynligheten for at en loddkjøper trekker ett vinnerlodd. Og det som jeg tror er lurt her, er å prøve å tegne opp situasjonen, er det at vi får oppgitt at det er 1000 lodd som er nede i urna vår. Slik at det her er lik 1000. Og av de 1000 her, så var det også oppgitt at det var 7 vinnerlodd. Så da har vi 7 vinnerlodd her nå, nede i hjørnet. Det betyr at hvis vi har 7 vinnerlodd, så har vi 993 taperlodd. Og av det her så skal vi trekke S lik 2 lodd. Det er det loddkjøperen har bestemt seg for, å kjøpe 2 lodd. Og dette her, det er en urnesituasjon. Som kan beskrive en tellesituasjon. Som kan modelleres ved hjelp av urnemodellen. Som kan skrives via urnemodell. Og da må vi finne ut hvordan situasjonen vi er i, og for å gjøre det så må vi slå opp i kapittel 3. Og da husker vi det at det var 4 forskjellige situasjoner vi kunne være i når vi hadde urnemodellen. Det ene var, og det var 2 spørsmål man måtte spørre om, det var med og uten tilbakelegging. Og om det var ordnet eller ikke ordnet, altså om rekkefølgen betydde noe. Og hvis vi ser på oppgaveteksten, så ser vi det at oppgaveteksten, den blåe teksten her i oppgave 2, og så sa vi det at det var lik vekt for å trekke de forskjellige vinnerloddene. Det var det oppgaven var her nå. Og siden det er det, så er dette her en situasjon med uten tilbaketrekking. Nei, men med tilbakelegging. Og rekkefølgen av loddet her, det betyr ikke noe. Om vi tar vinnerloddet først, eller vinnerloddet kommer etterpå, det gjør ingenting. Så det er ikke ordnet. Altså det betyr at rekkefølgen ikke betyr noe. Og hvis vi da går på formelsamlinga som vi holder på å lage nå, og blir lagt ut neste uke, eller i kompendiet da, så ser vi her at ikke ordnet, uten tilbake, og når dette er en tellesituasjon, så gjelder alltid for tellesituasjon, altså uansett om det er situasjon 1, 2, 3 eller 4, så gjelder alltid at sannsynligheten for en viss hendelse er antall gunstige på antall mulige. Ja. Jeg mente selvfølgelig uten. Ja, bra. Takk skal du ha. Uten tilbakelegging, for det at når vi har trukket et lodd, så legger vi ikke loddet tilbake igjen nede i bingen. Så det er helt riktig at det er uten. Det var bra du korrigerte meg. For etter at vi har trukket loddet, så legger vi ikke ned igjen. Men sammenhengen mellom antall kombinasjoner og sannsynlighet, det er gitt ved det her, uansett hvordan situasjonen vi er i, 1, 2, 3 eller 4. Det gjelder alltid. Altså, alltid for tellesituasjoner. Men når vi er i situasjon 3, da er en egen formel for antall gunstige for situasjon 3. Det er en egen formel for antall gunstige i situasjon 1. Og det er en formel for antall gunstige i situasjon 2. Og hvis vi finner treerformelen for vår situasjon, så finner vi det i kompendiet.
Det her var situasjon 2. Det var ikke den. Men det var situasjon 3 her nå. For situasjon 3, så er det dette som gjelder. Altså biominalkoeffisienten. Så da blir antall gunstige. Og hvis vi da skal ha ett vinnerlodd av de to, så skal vi ha ett vinnerlodd og ett taperlodd. Det betyr at vi skal ha ett lodd blant de 993, og vi skal ha ett lodd blant de 7. Så det betyr at vi har to kategorier her nå. Akkurat sånn som det står i oppgaveteksten, i oppgaven så står det følgende. Så står det her at vi skal ha ett vinnerlodd. Jo, det har vi to kategorier. Og grunnen til at vi har to kategorier når vi har ett vinnerlodd, er det at vi skal ha av de to, så skal vi ha ett taper og en vinner. Vi skal ha ett lodd blant de 993, og ett blant de 7. Ok, og vi skal ha ett blant de 993, og vi skal ha ett blant de 7. Og da blir det her ganske greit, fordi at antall mulighet totalt, det er jo alltid enkelt, for det er jo bare totalen her, 1000 delt på over 2. Og her blir det kategori 1 gange kategori 2, ett taperlodd og ett vinnerlodd. Og dette kan vi sette inn i kalkisen. Og da får vi (1,39 × 10 i minus andre. To strek foran, to strek bak. Jeg vil at dere på kalkisen, så står det kanskje det her 0,00139 og så videre. Ja, det er faktisk bare sånn, tror jeg det står. Og det er ok at dere skriver på den måten, men jeg foretrekker at dere skriver på den måten, for da slipper dere så veldig mange nuller. Men når det ikke er mer enn dette, så er det ok. Men hvis vi skal for eksempel gjøre det tilsvarende på oppgave D romertall 2, så får vi et svar for P når X lik 2, når begge vinner lodd. Så må vi gjøre det på tilsvarende måte, så får vi 0,00004 20 et eller annet. Og da er så mange nuller at det er mer hensiktsmessig å skrive det her som 4,20 ganger 10 i minus 50. To strek foran, og to strek bak. Altså, det er riktig å skrive det her, men det blir så mange nuller, at det er bedre å skrive det på såkalt scientific form, som er altså bare de to første decimalene, 10 oppøyd er også det tallet. Kalkisen bruker ofte å operere med e i minus 5, eller kanskje e oppøyd i 0,5 i den sammenheng. Men det betyr 10 ganger oppøyd i minustallet. Summa summarum, utfordringen med oppgaven her er å erkjenne at dette her er en tellesituasjon som kan beskrives i hjelp av urnemodellen. Det var steg 1. En tegning her gjør kanskje jobben, så skriv gjerne og ha med sånne tegninger, for deres egen skyld i hvert fall på kladden deres. Og så er neste utfordring, det er å erkjenne at lodd, det legger vi jo selvfølgelig ikke ned i kurva igjen, så det er uten tilbakelegging. Og rekkefølgen betyr ikke noe. Det betyr at vi er i situasjon 3. Og for situasjon 3, da har vi formelverket. Det har vi for situasjon 1 og 2. Og da bruker vi situasjon 3-formelen, som er bare biominalkoeffisienten.
Og så bruker vi figuren vår, urnefiguren vår, til å se hvor mange kategorier vi har, og hva som skal være 7 over 1, 1000 over 2, og så videre. Med andre ord, sannsynligheten for at loddkjøperen trekker av sine to trekk, får ett vinnerlott av de to, er 1,39%.